Didrik Solli Tangen ute med sin nye plate. I dag var han hjemme i Porsgrunn, og han understreker at han fortsatt betrakter seg selv som en skikkelig grenlandsgutt. Er det blitt et popmonster? Blitt et popmonster. Kall det var det vi. Debutplata til Didrik Solli Tangen inneholder ikke opera. Han har nemlig konsentrert seg om pop. Nei, ja, det er jo en, jeg tror det er mye fint. Det er ikke noe, det er jo ikke noe type radio, det er ikke noe radiosmasher dette her. Det er en plate som man kan sette på i all slags sammenheng, tror jeg, som du kan kose deg med. Og kanskje litt for en blanding, litt opptempo og litt rann, kanskje mest av den rolige typ ballademusikken. Så det, jeg synes det er veldig ålreit. For dette året har vært et helt spesielt år for Didrik. Etter seieren i den norske finalen i Melodi Grand Prix har hverdagen blitt snudd på hodet. For et år siden så var vel dette her ganske uvirkelig, egentlig. Og ikke noe som på en måte virka, eller jeg trodde ikke at det skulle være rundt neste sving, da, for å si det på den måten. Så det året her har jo bare vært helt fantastisk. Med debutplata i kofferten og noen timer hjemme i Porsgrunn, ja, da er livet herlig. Det er så deilig å komme hjem og slippe. Nå tar jeg det med meg hjem nå, da. Jeg må jo si det, men ellers er det veldig deilig å få lov til å komme hjem, slippe alt dette her styret, om jeg får lov til å kalle det. Og liksom kan snekre litt, hjelpe gutta med å male, eller snekre på noen husprosjekter de har, eller mekke litt på bilen, gå ut i gårdsplassen på en måte, kjøre til et eller annet sted uten å måtte leite til parkering. Nei, jeg synes det er deilig å være hjemme, altså. Du har fortsatt grenlandsgutt. Ja, uten tvil.